Jeg synes selvfølgelig det veldig trist og dumt for oss at Jørgen slutter, men bærer ikke noen lag til det. Han har mye igjen med han. Han har jo vist det i de kampene i 50-årsjonen at han mer enn holder nivået. Vi kommer selvfølgelig til å savne både spillet og målet hans, så vi får gjøre noen grep i forhold til det i morgen. Jeg regner med at jeg prøver å gå fram, for det hjelper sikkert. Nå har Jørgen skåret 20 mål på 3 kamper, så det skal bli vanskelig å følge. Men jeg skal være veldig fornøyd hvis jeg klarer halvparten. Altså 10 på 3 kamper. Siden André ikke har debutert ennå, så er jo Simen da, som blir right-shitteren. Han har jo i det stille allerede skåret en del mål og har en del poeng, så han er bare å følge med på videre. I tillegg så har vi en joker i Tormod som kan matche Jørgen på all-in. Så vi får bare mate han med flippas og høye baller og se hva som skjer. Det kan bli veldig spennende de neste 3 kampene i desember. Vi har vært heldige og fått noen gode tilskudd via den eminente hjemmesida vår også. En av de er Jon Ove, som skal spille på første rekka sammen med Espen og undertegnet i morgen. Han har gjort en fremragende jobb som gråarbeider, men det er på tide at han får sin første assist. I hvert fall når han skal spille sammen med oss, håper vi at han klarer å sende noe smørpass som vi kan ekspedere videre i morgen. Det er jo aller første bortekampen vår i serien, så det er veldig spennende. Men til tross for Jørgens avgang og noen andre fravær, så holder vi en knapp på en B.